God morgen. Vi vet at fortsatt klimautslipp vil lede til økt konsentrasjon av CO2 I atmosfæren og andre greenhouse gases. Vi vet at den økte konsentrasjonen kommer til å lede til økt temperatur, eller leder til økt temperatur, og vi vet at den økte temperaturen leder til mer ekstremvær og skade. Vi vet også at det teknisk fullt mulig å redusere utslippene I slik grad at problemet blir borte, og vi vet også at det ikke urimelig dyrt, men vi vet også at den kostnaden større enn null. Det koster altså litt mer å løse problemet enn ikke å løse problemet, og følgelig velger vi ikke å løse problemet. Det det vi da har gjort I de siste 20 årene vi har snakket om saken, og det det vi kommer til å gjøre I de neste 40 årene mens vi fortsetter å snakke om saken. Og vi har da et møte her I dag, egentlig bare for å følge med I detaljene I denne kjedelige, langsomt utviklende film, hvor vi vet hvordan slutten Og det for akademikere uhyre interessant. Å følge med I detaljene hvordan kortene faktisk da faller, hvem sier hva, når og hvor. Og det det vi skal gjøre I første del av dette seminaret. Og I den andre delen av denne seminaret så skal vi gjøre det ufine og minne om at det allerede 40 år siden vi med stor klarsyn beskrev nøyaktig den situasjonen vi I nå og kommer til å være I de neste 40 årene. Så jeg ønsker dere riktig velkommen til dette møtet. Det har en helt klar faglig profil, og den vel definert gjennom min introduksjon. Jeg takker CICERO for å ha tatt initiativet. Hadde det vært opp til meg og BI Center for klimastrategi, så hadde vi bare hoppet over dette, for det som skjedde den siste uken var as planned. Og dette har vi jo visst, men det kan kanskje være et poeng å følge med og nevne hvor vi I det store bildet. Så hjertelig velkommen.